Fin passning. Jensen leter etter en Joa. Det en glimrende passning. Og alene med keeper setter hun 1-0. Ayara Njoya setter sitt første for dagen. Njoya får lagt inn også. Og så er det scoring igjen. Så står det 5-0. Ser ut som Inge-grepen. Passningen er god den. Flagget holdes nede, gjør det ikke det da? Njoya er med, får en kula. Ja, det gjør hun. For en scoring av Vålerenga. Tiden hun har fått. Tilbake får hun en scoring her i Lysøy. Gå over. Njoya. Og det er scoring igjen. Ayara Njoya, altså. Fire mål på 77 spilte minutter.